Og Herren vil virkelig sikna denne turen. Jeg skal legge at han er sånn fer stille meg inn, så jeg kommer inn i Prædikarin atter. Så søndag var jeg i Jerusalem. Og det var den 22. september. Og vi får inn i en handel, en bokhandel i gamla byen i Jerusalem. Ta medveren som eier den handelen en frivillig rabbinare. Og det arbeider som journalist og eisende i sin handelen, som faktisk et utgave fele. Og jeg spurte han, spurningen, og det 22. september, og vita tøyendene om blåmannen som får være i natt i Israel og sånn utlom Europa. Hva heldet du om alt det her? Hva heldet du om øttan som i middelfolk, om det her, og avvisa blåmannen, og så hører man tøyende om utdrukninger, hvordan blåmannen har passet sammen, og det var alt lett til, alt mulig, så videre. Han sverre så leis, og det ikke akkurat det sverre som han gav mer, han gav mer stittre sverre enn det som vi leser nå, men det det som akkurat som har mynda meg i høtten, som et urslet av det som han sier vi med. Han sverre så leis, mennesker hitja alle stedene rundt seg, og lengt ut i rymdene for å finne tegjen og røntene finne svær og på livsens spurninger. Men det viser seg at vi finner ikke her utan meira meningsløse og flere åsvære spurninger som leier oss til en større øtta i livet. Så sier han så leis. Men jeg heldig at Gud vil ha oss å gjøre en helt æra fer enn ut i rymdene. Og det ferien inn i oss egne sal. Jeg finner ut av hvert det svære til spurningene ikke ute her, men som oftast inne her. Ferien innetter nekt soplare enn ferien utetter. Spurningene her ute nekt grindre enn spurningene som vi har her inne. God arbeider alltid innanfra og utetter. Samtidig som største parten av det som God gjør og verer for oss en landardommer. En landardommer. Og største lærdommen i livet at lytte av Gud, at han i kontroll, og at han vet hva han gjør. Amen. Han sverre ikke akkurat såleis, men hatt det som akkurat som jeg har finnet bors urdu, som jeg har hugsa mer og mer om det. Hatt det som jeg kommet til. Og ta jeg vet ikke er Prædikarin, så det akkurat hæse spurningene som Prædikarin tårer at venta og ikke at landardommene i livet. Det spurningene som vi vilja gjerne spyrja, vi tårer ikke spyrja det allment, og vi så utrolig glede at jeg så tårer at jeg det fram allment, og se det år og ivan og øttan og storranda som djupt inne i okkara livet. Landardomar. Livet en landardomar. Landardomar alle som om okken. Vi hitje at livet, vi hitje inn i okken sjål, vi hitje at heimen som vi elskar i okken livet, og det sånn nekt ting som vi ikke klarer å svære på. Bibelen sier det at livet fullt av landardommen. Livet fullt av ting som ikke vil åpenbære oss. Og vi først så åpenbærer Gud ankrar landardommer for oss, for å vise oss at han nekk større og nekk mektigere enn det som vi nærmere kunne fæta eller skilja i oss liv. Landardommen om at Messias skulle komme og at en hold over krossfester og en krosse en landardommer som gjør at enda det ikke klarer å skilja. Landardommer om sankom og Kristus bror Kristus som en dag skal være leit framfor han som en brukkom. Landardommen om tjunabandet. Landardommen om at en dag skal Herren Jesus komme atter og tega samkomna heim. Alt dette landardommer som Bibelen kallar det. Som Kristus har akkurat som åpnet dittnar fire og givet okna lyd som det innlede inn i. Men verre enn så alt.
Det så otroliga nekv som vi ikke vita, og som vi ikke har kontroll av. Og til det ringer seg, ikke? Jeg har ikke kontroll. Ja, men god hever. Og jeg tykker at en av grunden for at avleggjen tog at da vi kommer hjem og vi vil sammen med Jesus og i alle ræver, så for det kvann dæver sikker vi at være et aha-opplevelse. Jeg hadde det her du gjør det. Jeg hadde det som du gjør det at han fyrir kulissen der. Det så lest du hukser? Det så lest du arbeider? Det så lest du skriva søvna? Og hver dæver, så det ikke det dæver nått, vil en nødt opplevelse av hvordan djupor og underfytler og storer i god okkara Prædikarin færre okkon at lære okkon at bliva eimjuk og at innsutja at jeg har ikke svære. Men så er jeg kvilo i at jeg kjenner han som har svære. Og akkurat her er det at jeg og to har det tropelt. Jeg kjenner han. Og kvila i honom. Og lyta av at han hever kontroll. Eisne ta ut han unga gentan som reiser seg opp og jeg ser vikene i skolen og sier at jeg er kristen og fikk han kul i kjøkken hette. Eisne ta. Er god i kontroll. Eisne ta jeg og to for ringe bøyene om sjuke i løgnen. Eisne ta jeg og to for bøyene om jeg vet ha mist omkring okkur kære. Ta er god i kontroll. Og han vet hva han gjør. Det er det som Prædikarin vil ha å kunne skilje det. Vi er i 8. kapitlet, og jeg får det at Røyna dekka 12. til 16. vers. Men jeg får ikke lese det kronologisk det. Jeg får lese det lysender annerledes, til at bare for å få en sånn logikk i søvegångene. For begynner vi enda i det. 16. og 16. vers gjør dere noe som nyestøvende om hvordan Salomon vil ha okken at hitje et liven. Og han sier så i 16. verset, ta og i vente hjertamunnen at lære visdom og at kjenne og at hitje et struenen og i teg, altså menneske, gjøre seg i hjørne. Først det er det nått, få deg blond og i egene. Ta, då det er suttja. Ja, så er vi ødlom verste Guds, at menneska er ikke ment av fæda til og i undersålen i hender, til hvordan negv menneska så pøses vi at granska det ut, er han ikke ment av fæda til korsene. Og om så hin vis i huksar er at hvor skal han skilja til, så er han ikke ment av fæda til korsene. Amen. Ja, det som Salomon sier og her heter for det første, det som han ikke sier er det så skulle du bare blega fra og ikke granska og ikke kanna og ikke grava og ikke lesa og alt det. Det er ikke det som han sier. Men han sier om du vånar å finne fri i livet og at fylla tomrummet som du opplever under solen vi gransking og vi kanning og vi gjøre skjema og analyser av alle møveligen som er spennende til heimen og solen og til vånar å finne fri, her finner du ikke fri. Faktisk for å leie det til meira svømløse og meira strongt i livet om du vånar å finne fri og i gransking. Og så sier han, halde jeg eisen i vers 16, landamal Guds færa lengt ut om menneskelig visdom, og negv hakre enn menneskelig gransking. Trygg meg at jeg har stora viring for gransking. Jeg har gjort det negv sjølver. Men til ønsken frier for salen til negv strev og til negv strui og til negv glede og til negv sorg. Men jeg finner fri i salene som bare god kan fytle. Vi er ikke funnet her. Det er det ikke. Vi kunne vite negv og vi kunne se negv opp i systemer. Men det kommer til å finne meningene av livene som vi lever under solene. Det er svært ikke her. Vi har det som
Salomon kommer til ändan her jeg sier til at som vises til maver i heime, som sitter vi haksta myndelager som konger i Jerusalem. Må jeg mykje med sjølvan under honom som større enn jeg. Kongen og konger og herren og herre. God skapar himmels og gjerrer. Hva jeg lærer å skilja at det nekvar hans landardom som jeg ångat å komme å skilja. Moses sier til halde jeg så vel og i 5. Mosebok 22, han sier så leis hitt landa høyrer herren god i okkara tid men hitt åpenbæra jeg for ødel og bøtten okkara til evige tøyer for vi skulle halde ødel årene i lov hans her. Til landa høyrer herren god i okkara tid og forresten vi færre omkant og herre gjør å finne og ta av tøy. Omkant. Det hører bare hånden til. Bare han kjenner til dybden i haven og de fiskesløyen som i her som vi omkant har funnet igjen. Bare han kjenner til livet utenfor okkara atmosfære som her ute som vi omkant har funnet til som han spiller seg i. Det er bare for han. Og så hans har lønderdommer, og vi kommer omkant å finne det. Men vi har spurningene i hesar hjørne, i hesar løyvene, under solene. Og Salman hoærlige som har spurninger, rannsakende spurninger. Vers 12. En lønderdommer, sier han. Lykaleis sa jeg at god leis koma i grøv, og djinko inn i kvile. Men de som rett hadde gjørst, nøttest er færre borster fra bostein i Sakstad, og var glemt i stemmen. Eisen i hetta. I frafungt. Og det er sånn lantardommen om at det ser ut, da vi hittar om noen at årettvise sikrar. Heimeren blir bare åretvisere, og de som gjør åretvise, få en heiligere gjerarfer og være røst og prysage og alt det enda som de har gjørst vil være taktborster. Her i middelen atremoter at de rattvise som vil ha livet rett for gode få ikke en gang en heilig gjerarfer. Det er som jeg mener vi her på at de får være færre borster fra bostadens hakst, at de får ikke en gang en gjerarfer som i en heilig steg. Tøy at nekk at de må være krossfest, nekk at de må være skåten, nekk at de må være dripen, og de vil bare blæka i masse grøver. Men de har livet et rattvist liv for gode. Hver og i hine som gjør det, få en heilig gjerarfer. Og Salman sier, hvordan kan det være til? Det er farfungt. Og det blir ikke bedre i vers 11. At jeg tror at en øndagjer fer ikke domen om man i vil se vi tar sammen. Fer hjärsta människa badna dirve er gjerra til å gilter. Vi til at syndaren 100 ferer kan gjerra ønt og lever til lunch. Det er verleisende at det som hender i heimene det. Vi gjerra nega, og vi sier at ja, men det var ikke konsekvenser av sånn. Så vi får dervi at gjøre enda mer, eller vi får dervi at bli enda mer åretvis, eller snøyde enda mer, eller bedrive enda mer, eller manipulere enda mer, til at det er ikke konsekvenser av det. Og vi spør spørningen, hvordan blir det til er god som ræver ødlom, god som er en kærleksfull god, ikke rører fingeren fra søyene. Ta i hitje at heim og mennesken som løya, og som vil ha dripen, og som vil ha spotta i, og som vil ha manipulera i, og i hese løyve, og god seg ut til ønske å gjøre. Er det en god god som vi tjener? Er det en allmåttig god som vi tjener? Eller er det en god som er fullkomlig lyga glæver, og ikke retter fingrar fra sånne søye? Selv tar jeg hans arbeid som fylkjønnen etter lyga og rettvis. Hvor tar jeg spørre spørningen er det? Hvis du er en rett og kristen og alltid på plass.
Men så spørs du ikke spurningene. Salomon spyrer fire jokken. Vers 14. Landadommen av at de åretvise har framgångt, og de rettvise har attergångt. Fafangt som av gjøren i hender, at rettvise og i vera fyrir tog som godleis har oppebår. Og at godleis som vera fyrir tog som rettvis har oppebår. Og jeg sier, dette vi fafangt. Ja. Jeg som tror av herre som har tant herren og i nekv år og det tror bare mest det har offret sitt liv tjene herren og det har vært spottet og det har vært nyrkjørt det struer alt sitt liv å få endene røkke sammen bøttene av kortskole og de misser samband med sånne bøtten og det alt kommer til alt så det heime av kletten at jokken utbrent salalige nyrkort og få ikke en rettende eller utrettet hånd fra nøkron etter at jeg kom heim. I mån til morderen som dreper hvis en tanken og hvis en gjør den akkurat som han vil og det gongs noen supervel. Og han er overflow av øtlen. Hvordan blir det til? Hvordan blir det til at et prakkfullt, tryggvande pær kommer køyrande i sånne biler og være rent av en fotlen bilførere og tar løyver tidlig såleis. Og ikke en skramma av bilføreren som kørte himbilen. Hvordan blir det til? Hvordan blir det til at en ensamhet mamma som har mist mannen kjasser og bøttene som har mist foreldre til papasøn strøyest og strevast å få endene å røkke sammen men klarer det ikke. Og henne er bøttene få, ikke det som bøttene ikke hinner få. Og langt nere i gøtene bor en som kjenter for at selja drugs og være involveret i alle møvelige ønskap og åretvise som lever i overflow og bøttene til hånden få alt som det peker av. Hvordan blir det til? Fafangt, sier Prædikarin. Fafangt. Hinlandardommen i vers 15. Jeg prøyser til gledene, til mennesker hever ikke annet godt under solene enn å ete og drekke og være glæver. Hva gjør Prædikarin her? Sier han så bare, ok, det er alltid som meningsløst under solene. Løyp bare i livet, og liv til liv i heienskapet, og i synd, og i omoral, og i åtroskapet, og i ødlund tog som du holdt vil heva. Liv til livet. Er det som han sier? Jeg holdt ikke. Nå begynner Salomon å vende senter. Så jeg legger meg ikke hva han sier i vers 15. Et drekk over glæver, og hetta fylgjeteimen og strev i hans herra, løvstianer og i god hever giv i hånden under solen. Jeg er glad for at han og Lou kan åpne i satter i himmelen her. Og god for tiden innatter og i mynden her beint. Jeg halder det som vers 15 lærer og kunne hette. Vi gode og i min livet, selv om jeg lever under solene og i fafungt av livet, så har vi møveleggen å velge hvordan er livet mot liv. Vi gode har vi møveleggen å velge hvordan er livet mot liv. Jeg har myndeleggen
Og i min løyve er det at velja, ta i vakna i morgen, hvordan er suttje min det og det, eller ikke. Og Salomon sier, sjølt om alt det her er rundt om oss, og sjølt om vi ikke skilja åretvisene som hender rundt om oss, så hever to myndeleikan, og uten livet sammen med Jesus i det, er at velja gledene. Du har måleikan at velja at liva livet, at det som er dretje, det som er ete, det som er faje, det er en gava som er givet mer av gode, og at mer at njóta det, og at liva mitt liv til fullnar og vel, og i glede, og i tjeneste for Herren, sjølt om omstående kommer er som det er. Det er alltid at Salomon lærer oss. Det gjør det at okkara liv som fylgjast vi gode, og har anlitt av hånden, sjølt om omstående er troplar, utstråla helt nega anna enn alt de som heva alt det strøyas vi løgn og er færre under av som det blir, så kan du velge nega anna. Og folk spyrir til, ja, men da du hikker at alt rundt om det, og da du hikker at tøyne livet, da du hikker at tøyne er mågånd, da du hikker at tøyne som du strøyes vi, da du hikker at tøyne er søvi, og det som du hever er bedre på i livet. Hvordan blir det til at du korsene kan slitte høyde opp, og heva halsen, rankan, og suttja livet som du gjør, hvordan blir det til å ta hendene eka? Da blir vi tøyt livet et mysterium. Ta blir tøyt liv et liv kan folk sier, jeg skiljer seg ikke til. Jeg fætes ikke hvordan du kan være såleis. Jeg fætes ikke hvordan du kan reagere såleis. Du er et mysterium for meg. Og et mysterium er alltid spennende, jeg kan det ikke til. Og folk får kan det til et liv. Folk får hitje inn ut til et liv og sier, hva er det som du hever, som andre ikke hever? Og hva finner det? Finner det til? Det finner han som du lyder av. Det finner han som du er givet et liv til. Det finner han som du vet er i kontroll av øtlen. Det finner han som du vet du skal lette opp. Jesus. Legg meg ikke til hvordan det hender. Nu får vi til vers 12, 17 i helt, og eisen vers 13. Det sier så leis. Men jeg vet korsene at heimon skal gengast vel som øttast god, at det fyrer at de øttast og som hans er. Men at ikke skal gengast hinn godlesa vel, og at han som skudgen skal ikke liva lunge vid til at han øttast ikke god. Hatt det svært. Jeg vet at ultimativt skal hver få løn søgna. Ultimativt skal Herren sia dæveren kommer, ta i hver skal få lønnsøyna etter verskon søyna. Og tror jeg vil enda så les. Jeg har det første som Salomon lærer oss når heter. Vi må godkjenne at vi får ikke få sværene på lusens lønderdommer kanskje nekrande i livet her. Kom det godt her til? Nekker akkurat spørningen som vi ganger vi og våner for å svære på, færer vi den aller helst ikke er få svære på her. Det neste vi må vedkjenne at det blir alltid noen ting som vi ikke kunne gjøre noe vi eller brøyta. Så langt som vi lever her sier. Det er noen ting som vi kunne gjøre noen ting vi. Og det er jeg vil gjøre noe vi.
Ta det i min makt at gjøre noe vidt her som er herriver, så skal jeg være aktiver, proaktiver. Men det ting som er ankan myndelige og ikke kontroll her vi har, så skal jeg ivergjøre et helt godt. Og lytte av at han og i syne tøy skal teka seg av tøy. Det nemlig at tøy vet ikke at tekenen, så tøy vet ikke at blåmannen, så tøy vet ikke at ødelmøvelen tekenen på imes ting, og i vånene om at ting færre brøytast. Men la meg si det, at jeg tykker først ikke at tekenen, jeg tykker først ikke at under, jeg tykker først ikke at quick fix, og ødles tingene som nekvar sankummerasjoner er av, gjeva sværende på at det er verlig og grunnleggende spurningene som vi lever her i livet. Jeg tykker på tekenen, jeg tykker god gjør under og alt det, men det er atla til evangeliet og ikke til svære og på de store, djupe spurningene i livet. Ikke eitur quick fix i livet til en menneske. Du kan stå inn i en garasje ved en bil og få han kjøtt ordnet igjen, men så er det i livet til en menneske ikke. Og en sangkommer som bare sier, les hese versene, siterer han da salmen, og gjør hese tingene, så for alt det være godt, er en grunnsangkommer eller kyrkja. Det teker åravis at arbeid i jøkken tar spurningene og tar svarene og tar søvene som vi har som mennesker. Og nekva dem svarene og nekva store parser til søvende for jeg vil omgant og i verlige jeg klarer litt opp i ljøset her. Til det tredje som Salman lærer kun er nemlig heter at vi må ikke glemme at vi er ikke heime enn. Vi er ikke heime enn. Og da minner meg om sånne om trobarn som har vært missionær i Afrika i 40 år. Han kom atter ved samme skipet som fortsetter i Amerika er vært vi, og han er vært safari i 5 måneder, det kan være vært. Han hukket seg i Afrika, og han var samme skipet, og her var en stor promenade ned i kajen i tog mot fortsetter noen, og her var hodnorkester, og her var veldige fjølter av folk som tog mot fortsetter, og de får marsjere det sted, og her som trobarn som var herrens tænare i Afrika i 40 år, kommer ensamhetler ned i sin langkontene, og ned i kajen, og her er ikke et menneske mot dem. Og han husker til nekkfyria forsiden, som har vært bare hukket seg ut 2 måneder i Afrika, skal få hese mottøkene, og jeg kom her at han har tant herren i 40 år, og her er ikke ene mot mer. Og det er hovedblå basker. Har han rødt, sier hvis spekler at han fyrer, ja, men sånn om hun, du er ikke hjemme enn. Du er ikke hjemme enn. Og hvis du ikke vant dere om de store varslene her, og de store tingene som bjøver, eller videre bjøver til her i livet, det er fafangt og i mån til det varsle som Herren fyrer er klokken. Jeg kommer hjem til. Vi er ikke hjemme enn, kjære brødre og søstre. Vi er ved hjem, i ferast. Og mye vi ferast, er det 4 som Salman lærer oss etter, er vi kunne hitja og lære at hitja vi Guds egen, og eisne tog få egene oppfyrt til vekra som er i livet. Er til elskelige nøyfadda batten. Er til lytte blomene som om varer bryr å spretta. Er vattenen som kommer rennende ned etter vekken av bergenen. Er suttja vekerleikene er til lytte i livet. Og bryr å suttja at i middelen av disse menneskene som suttja ut til livet i fafangt er et hev av vekerleika og rosen og liljen og blomen som vekser opp i ødlån rumsterelsen. Ikke før vi får Guds briller på, byrja vi da sutja de tingene vi akkara egen. Og så sier Salomon, og etter seg at vi minnes til at feir akkara som er i himmelen, har lova okken, onka det feir fra okken, og onka det svitja okken. Lyga mykje for din søver, lyga mykje for at hender her etter tøynen. Han har lovat her, omkan du er ferdig fra det. Omkan det er så mykje det. Han er ferdig døgn. Han er hyre døgn. Og han tenker seg av det. Ultimativt. Han sier så leis, jeg skal ikke øttast til Herren er hyre min. Jeg skal ikke være frileiser
til han leder meg litt av grønne landsjen. Jeg skal ikke bære møy i mine ensamadler, til han leier meg til kvildarvøten. Jeg skal ikke missa livsmåten mitt, til han lukar mot salmøyna. Jeg skal ikke missa mal mitt ur eia, til han leier meg til røtten leien for navnsins skuld. Jeg skal ikke missa tryggleika min, til jeg så genju i del deg som gans øttes jeg unkjelt, til to fremme kjepper tøyne steg og tøyne, til lukka meg. Jeg skal ikke mangla mitt livs oppihalt, til du borrar i fire mer, bant fire egen fortjena møyna. Jeg skal ikke mangla sikningar til at du salvar høtt mot vi olje, og det renner ut av seg på møyna. Jeg skal ikke være ensam alt. Lyga mykje som er omstøvrere, til jeg ikke utan godt og nøye skal fylltja meg at det er i livet. Og jeg skal ikke være utan et himmelst heim, til jeg skal bygva i huset herrens, og i alle ræver. Og Herren sier vi med og vi til i morgen, øttast ikke. Jeg er i en første, og jeg er i en sørste. Og han sier vi til gråd ikke, til lampe, leivane av at juta, jeg vil sykra. Og han sier vi til stor ikke, til ein dag sier her til og ikke langer. Og han sier vi til gled til det som kommer skal. Til Jesus sier så Lukas 1:28, ta Jesu tingene i henda, ratte tikkene opp og litt i høtten tikkere, til endeløsing tikkere marskast. Og ta vi heva hese tingene fri egen, og vi byrja sutja vi hesen egen, og hitja at løyven vi hesen egen, så får vi et utroligt dyrve til løyve. Jeg tårer at trakke ut, kosta hva det kosta vil. Og la meg til enda vi en søve, som jeg skriver i bogen til meg, Sankoman, om Josef Zun, som var sankomleier i Timisoara i Rumænien, til at høyene tar i Ceausescu, var einarreisrahare i Rumænien. Han lei utroligt under kommunistiska valden i Rumänien, og ta etnæs hon flytja til Vesterheimen, og han kom inn av Oxford University og lesa godfrøy, og fikk sånne utbygging som godfrøyinger her. Men i England kallar Herren Josef Zun færa til Rumänien atter at henne Herren her. Inn i kommunistiska Rumänien atter. Han var av Amsterdam 2000, Billy Graham-konferensen, da jeg var her. Og da hørte jeg søv om at han for ta seg for noen pastorer og teologer i England. Og en unge med reiser seg opp og sier sånn for Josef Zun, Josef, vittnesbord til en lov er helt utrolig, men hvordan kan du søtte noen framstig og framgang til tjennesten til i Rumænien? Og så sverer Josef Zun atter. Framstig. Suksess. Hette er en eikjender vesterlensker hoksnarøtter. Og i Rumænia sier vi ikke, kom til Kristus, så skal det gengas vel. Vi sier, kom til Kristus, men boja. Er så til dreier med seg arbeid ut. Er så til dreier være forfilter alt livet. Hever du hukse om hva det er kostet her. Jeg fylgja Kristus etter for åkne spurninger om lyttene. Lyttene til kattelgods. Konger min sier vi med, tän mer i Rumänien, og jeg sier, ja herre, jeg vil, men herre, hva er mulighet for vigångt og framgångt her vi er? Herre var kjødres fære. Han sier, Josef, les Lukas 23 og Matteus 16. Jeg la Bibelen opp, og her leser jeg i år, færre av sted. Jeg sender deg som lomp i midten ulvar. Jeg sa fyrir meg en flokk av hungerstunden ulven som var til reier å skria kjøtt i seg for å stilla svungtene. Mitt i flokkene sa jeg et ustalet lydelamp. Herren sier vi med, hver er mulighet hever lampe å slippe undan teimen? Og hver er mulighet hever lampe at omvenda ulvanar? Så la sende jeg til Josef, fullkomlig opparsleisan. Vi ongom mulighet for vigång eller framgångt, og vi ongom mulighet kommast undan. Vi er kjent du kattle, er ferdig hese lei, så fær. Vi er kjent du ikke, så fær ikke.
Hentan løtan som vi god ombrøtte, men jeg tror for at han fullkomlig. Alt det som jeg har lært godfrøyslige og i Oxford, gjør det nå verleis i min liv. Nekka som jeg har lært, kunne ikke nøytas i Jesus støvende. Jeg får inn i kameran mitt, bøkte meg nye ved sangarsøkken og be, Herre, jeg vil tala ved teater, til som er færmøyen og konkurmøyen, som konkurmøyen sier du, fær til Rumænien, og jeg sier, ja, Herre, jeg vil fære. Men jeg vil vite kvøy at hun som færmøyen og hiremøyen sender nøkere av tøynen bøtten til ulvaner. Fær kvøy gjerst du til? Hva vil du vi mer? Da jeg skal gjøre stygt. Han sverger beina min atter, han sier Josef, som færen hever sendt meg, sendte jeg tikkum. Færen sendte meg som et lamp jeg vil offra, og så sendte jeg til som et lamp ut i middelen ulvaner. Sørst du ikke, Josef, at lampene færer ut i middelen ulvaner vi egnom båskapet, som ønsken annar kan komme til terra vi. Lampene kommer vi en karlaga som ønsken annar kan komme vi. Lampene offra seg, så som ønsken annar vil være offraver. Og ta og i ulvaner, letja av lampene og skria det sunder. Så sier lampe og i sin seneste andadrotte, jeg elsker te. Og vi hæsen årene gjerast nekver ulvar lamp. Du sannleggen sikrer alltid vi er med pleika. Løyve sikrer alltid av deg gjennom. Sjalt ta i en døyr i Kristus sikrer løyve. Og Herren gammar Filippbrev i 1:21 som sier, til jeg liva er med Kristus, og deien er vinnengurs. Nå gjør det alt greit for meg. Det var en så skuggande kurvo, og jeg sa solarklorsk for det var, og god er fer vi å gjøre. Jeg sier, Herre, er til reier at dodja fyrir til og for evangeliet, og det er ikke sorgalegur. Det er jo her jeg sier en likur, og i 2000 år har det vært just så leis. To har vi sikra, Herre, er til reier at færa som et lamp ut i middelen ulvaner. At det kan det stå, og det kan det bære. Da jeg lærer jeg kvile ui. At han som styrer øtlen, og som hever alle sånne lander når man for seg selv, er færmøyen og hirmøyen, som jeg lærer jeg kvile ui. Og det har en sykna sitt år. Her jeg ber om at det som bådskaper det skal gjøre oss egen i oppfyrir hesson at vi må takke avgjør i livet. Vi må takke sti i livet og si jeg vil. Kosta hva det kosta vil. Og vi ber Herre om at du vil reisa menn og kvinner opp i samkomne som ikke er bensjen til det kvilet her. Som velger at liva livet og i gledene og i halgane til tøyen som feir og hyrer okkara. Signa vi navn til Jesus og hjelp okkara at elska ditt navn. Og Jesu navn. Amen. Kan du få tonleggene der? Synnøve kan du bare opp for seg. Takk for det tid.